Den hypergeometriske fordeling på side 197 i kompendiet 7.2. Den hypergeometriske fordeling. Og det her er den situasjonen, den andre situasjonen som vi hadde, da vi faktisk kjente en spesifikke fordeling av kula nede i urna. Slik at her skal jeg faktisk gå på et eksempel, men før det så vil jeg bare forsikre meg om at det vi skrev, skal vi se hvor var det igjen. Det vi skrev på side 199, så kan vi si det at det her, den første her på 199, altså denne på side 199, det er altså en binomisk beskrivelse. Så denne her på side 199 kan vi skrive bin, sånn som det her, kan vi kladde litt på denne siden, tror jeg. Så vi har to sånne, og der vi har P, og her vi har M, sånn som det her, og så N. N og Nilsson. Så det her er X er bin NP, og for denne situasjonen så er X lik hyp MNN. Slik det kan dere gjerne tegne på figuren her på side 199. Så det er de to situasjonene som skiller seg fra hverandre. Og nå skal vi se på denne situasjonen i denne timen her. Og da vil jeg ta det eksempelet som er på side 200 blank. Nemlig at dette her er urna vår som vi ser på. Jeg vil faktisk være ganske konkret og si det så her. N minus M, og så tror vi kanskje vi lager litt større urne og litt større figur. Det tror jeg trenger. Sånn, og da kaller jeg det her M lik 3. Så i et hjørne så har vi tre røde kuler, som er tre spesielle kuler om du vil. Og så har vi totalt Nils minus Marius, som er 150 minus 3. Som er 147 vanlige kuler. Så vi deler rommet i to, det er vanlige kuler og spesielle kuler. Og vi har tre av de spesielle og 147 av de vanlige. Så tar jeg N lik 10 her. Det er den situasjonen. Og så tar jeg og definerer meg at X, det er lik antall bilag, altså nå dette her er et revisjonseksempel da. La oss atter gang se på et tilfeldig utvalg blant 150 bilag fra en revisjon. Av de 150 bilagene så vet vi at tre bilag inneholder feil. La oss si da at det er det som er situasjonen her. Det er en annen situasjon enn den situasjonen vi så på i forrige time. Men nå ser vi altså på denne situasjonen da vi faktisk vet antall feil, bilag med feil nede i hjørnet vår. Og la i den sammenheng definere den stokastiske variabelen X, som er antall bilag med feil av de N lik 10 trukne. Og det vi har gjort her er egentlig det viktigste og kanskje også det vanskeligste, nemlig vi har egentlig tegnet opp og beskrevet situasjonen og erkjent at det er den ene situasjonen fremfor den andre. Her kjenner vi den spesifikke fordelingen av kula nede i urna. Vi kjenner spesifikk fordeling av kuler i urnen. Og da har vi gjort en veldig viktig erkjennelse. Da har vi erkjent at vi er den ene situasjonen og ikke den andre.
Oppgave. Kall det bare A. Finn. Finn sannsynligheten for at vi trekker to feilende bilag fra den her. Finn P av X lik 2. Det det oppgaven å spørre om. Det kan du også se, og det hun spurte om, det da at hvis du får oppgitt Nils og Marius og lille M, de tre parametrene, da ligger det i kortet at det så hypergeometrisk. Det riktig. Så hvis du får oppgitt det ene, Nils og Marius og lille Nils, så skjønner vi at det hypergeometrisk. Men vi skal trene oss litt mer på det senere, vi skal se... For det som ble utfordringen her, det å finne ut hvilken situasjon vi i, og nå det denne situasjonen vi i. Og her, som sagt, her vet vi fordelingen. Det står her. Vi vet den spesifikke fordelingen. Og vi skal finne sannsynligheten for at av de ti vi trekker, så er det to bilag med feil. Så vi gjør av et utvalg da, det her er populasjon, og har også noe med kapittel 1 å gjøre. Vår totale populasjon er 150. Det er hele verdensbildet vårt. Men la oss si at 150 er for mye å gå gjennom, så vi har bare tid og ressurser til å gå gjennom 10 bilag. Og da gjør vi sånn, ok, jeg tar et statistisk utvalg på 10 av de 150, og håper på at de er representativ for mitt totale verden på 150. Og det vi nå skal gjøre, av de 10 trekkene, hvor stor sannsynlighet er det for at to av disse her bilagene som vi trekker av 10 inneholder feil? Og det her, det første vi gjør, løsning. Det er å erkjenne at dette her er en tellesituasjon. Vi kan telle og finne ut antall mulige kombinasjoner fordi at vi kjenner den spesifikke fordelingen her. Og da kan vi finne, erkjenner vi at dette er en tellesituasjon. Erkjenner at dette er en tellesituasjon. Og hva er da sammenhengen, gitt at vi vet at det er en tellesituasjon? Hva er da sammenhengen mellom antall kombinasjoner og sannsynlighet? Antall gunstige delt på antall mulighet totalt, det er helt rett. Så hvis vi skal finne sannsynligheten for at x lik 2, så er det, la oss si, begivenheten x lik 2, da, hvis vi skal kalle det det, selv om det her har noe med stokastisk variabel å gjøre, så er det alltid sånn at det her er antall gunstige for at dette skal skje, uansett om det som står her er en stokastisk variabel, eller om det er en mengde a og b, så er det alltid sånn at det som sannsynligheten for at dette skjer, antall gunstige måter for at dette skjer, delt på antall måter totalt for at dette skjer. Slik at det å komme fra en tellesituasjon som er et antall til sannsynlighet, det er denne formelen. Og den står også i formelsamlingen. Ok, så de spør om den her, så hvis vi først finner den, antall G, gunstige, og finner deretter antall mulige, så er vi i mål. Da bare tar vi en ene og deler på en andre, så er vi ferdige. La oss se på det her. Hvis vi skal få akkurat dette, så betyr det at av de 10, så må to av dem være med feil, og de resterende 8 må være uten feil. Det er det dette x lik 2 betyr. Altså av våre 10 trekk, så skal vi finne antall gunstige måter å få 8 feilfrie på, og 2 med feil. Så det de spør etter her, det er altså 10-2
Nei, 8-2 av de 10. Slik at da ser vi her at vi har to kategorier. Vi har altså, vi skal ha 8 som er blant dem uten feil, og vi skal ha 2 som er blant dem med feil. Og dette her, det er situasjon 3. Og hvorfor er det her situasjon 3? Skal vi se. Jeg kan ta og gå tilbake igjen for dere, så dere skal få slippe å ta opp situasjon 3 på for det del 1, det kan jeg finne for dere. Så når jeg slår opp da på del 1 av kompendiet som dere slipper å gjøre, så bare tar jeg den her på projektoren. Da spør jeg først, da er det to spørsmål vi må spørre. Rekkefølgen av dette her, har det noen betydning for spørsmålet? Nei. Er det med eller uten tilbakelegging? Det er uten tilbakelegging her, ja. Det er helt riktig, for når vi først har gjort ting, så legger vi ikke tilbake igjen. Med andre ord, vi har uten tilbakelegging, da har vi her. Og rekkefølgen betyr ikke noe, da er dette situasjon 3. Greit, da har vi kommet veldig langt. Og så erkjenner vi at det er to kategorier, fordi at den ene kategorien, det betyr at å få p av x lik 2, det betyr at 2 av disse 10 skal være med feil, og de resterende 8 skal være uten feil. Så hvis vi ser på den toeren først da, hvor mange er det totalt her som har med feil? Jo, det er 3. Vi kan kalle det bare 3 her nå. Og hvor mange skal vi da trekke som skal være med feil? Jo, det er 2. For det er det de spør etter her. For av disse 10, så håper vi på at 2 av disse ligger her, som vi trekker ut. Det var den ene kategorien med feil. Så den andre kategorien. Den andre kategorien er at de resterende 8, de skal da være herifra, fra denne kategorien. Så det må nå bety at, at de 8 her nå, der har vi 147 å ta av. Og det er alltid sånn at det største tallet må komme først. Det er alltid sånn. Altid i forbindelse med biominalkoeffisienten. Så det betyr at 147 har, og av disse 10 skal 8 være plukket derifra. Jeg har lyst å skrive det her ved hjelp av bokstaver, og grunnen til det er at strengt tatt så behøver vi ikke gjøre det i dette spesifikke eksempelet, men det som er ideen her er at vi skal bruke dette eksempelet når M-en ikke nødvendigvis lik 3, og når N-en, Nils, ikke nødvendigvis lik 150. Da skal vi enkelt generalisere det ved at 3-en her, det er jo M, og det som står her 2, det er jo den x-en de spør etter. De spør at store x lik lille x, og lille x, verdien, som en lille x, det er dette tilfellet lik 2, og det er lille x her. Og 147, hvor mange er det? Jo, det er jo ikke bestandig 147, men generelt så er det Nils minus Marius. Og hva er det vi skal trekke her da? Jo, det er 8 stykker. Og 8, det er jo bare 10 minus 2. Jo, altså Nils minus x. Og her, det er kanskje den enkleste da, den her. For jeg vet at når det er binomisk, så må det være det største tallet øverst. Og det minste nederst. Og det er bare antall totalt, som er n. Ja, eller 150. Og hvor mange skal vi trekke av dem? Jo, det er 10. Men det er ikke alltid vi har 150, og det er ikke alltid vi trekker 10.
Så hvis vi bruker bokstaver i stedet for i neste omgang generalisere det her, så ser vi at 150 det det samme som Nils. Og 10, ja det jo det samme som det vi trekker. Lille Nils. Ok. Og da jo P av X lik 2, lik. P av X lik 2, det jo lik antall gunstige på antall mulige. Og nå kommer et lite poeng. For jeg ser at det klør i fingrene deres til å begynne å regne ut den her og få et tall. Men det her tallet kan i en del sammenhenger bli veldig stort. Og akkurat det samme her, det tallet her kan i en del sammenhenger bli veldig stort. Og da, hvis du da skriver ut det tallet eksplisitt, så må du gjøre en tilnærmelse ved hjelp av scientific form på kalkulatoren. Så gjør du en tilnærmelse der, og så gjør du en tilnærmelse der. Og da gjør du en del feil. Og så setter du inn her, og så får du et sånn halvrett svar. Så det er bedre å beholde binomialkoeffisienten, og så sette det inn her, og så sette alt inn i kalkisen i en puff og en smell, slik at kalkisen gjør den beregningen, deler det ene på det andre. For da unngår dere en del feil. Så da tar dere 3, 2 og 147, 8 delt på 150, 10. Det kan du sette inn i kalkisen, og da får du. Da får du 63 delt på 55, 13, og det er svaret. Men du kan også skrive dette her i samme som 1,14%. Så her har jeg skrevet på eksakt svar. Og hvis dere har gjort den mellomregningen her, så har dere aldri fått det. Da har dere sannsynligvis fått at dette er jo det samme som 0,0114. 1, 2, 3. Nei. Og 1, 1, 1, 4. Dette er også et OK-svar. Dette er altså et OK-svar, altså. Men det jeg anbefaler dere å gjøre, la kalkisen regne ut dette der. Altså, ikke regne ut dette der, for da får du et stort tall. For la kalkisen gjøre det. Sett det inn der, og del på det der. Slik at du gjør hele numerisk operasjonen i ett steg, i stedet for to. Så 1%, er det fornuftig? Skal vi prøve å få en liten feeling med dette tallet her? Hvis du har 150 kuler nede i hjørnet, og 3 av dem er røde kuler da. Hva er sannsynligheten for at hvis du gjør 10 trekk, så får du 2 røde kuler? Er det noe som er veldig stor sannsynlighet, synes dere, eller tror dere at det er en veldig liten sannsynlighet? Liten, ja. Det tror jeg. Slik at å få det på prosentnivå, 1-2%, det er litt sånn som vi forventer. Hvis jeg hadde fått 50-60%, da hadde jeg reagert. Og det er sånn som er faktisk det største og viktigste steget som dere bruker det metodefaget her på, og det er da at en ting er å regne på det her rent teknisk. Men det er det ene vanskelige steget. Det andre og veldig viktige steget er å forstå hva det her betyr. Er svaret rimelig? Er det fornuftig? Og hva betyr det i det virkelige liv? Det er derfor jeg er så glad i så her tolkningsspørsmålene mine. Hva betyr dette på godt norsk? For dere er nødt til å først oversette fra norsk til matematikk. Og deretter, når dere får et svar igjen, oversette fra matematikk til norsk. Så dere skal lære dere i det kurset her å gå begge veier. Så vi starter ofte med å konvertere oppgaver som er ofte ren tekst, og konverterer det til matematikk. Og deretter når vi er i matteverden, så regner vi på det.
Og når vi kommer til slutten av matteverdenen, så får vi et svar. Da skal vi gå fra matteverdenen og tilbake igjen til norsk. For å forstå hva dette betyr i revisjonssammenheng, økonomisammenheng eller logistikksammenheng. Så slå opp på side 203 i kompendiet. Så hvis vi da tar og definerer oss skal vi se hvor ble av det arket. Hvis vi nå tar og ser da hva en hypergeometrisk pærdefinisjon er, så er det. Her ser vi P av den stokastiske variabelen store x er lik den lille verdien lille x. Det er gitt ved antall gunstige på antall mulige, og det er generelt ved M x gange Nils Marius Nils x delt på Nils Nils. Der har vi formelen. Og det her er at x er hypp. Nils, Marius og Nils. Men da har jeg et lite spørsmål til dere. Nå når vi har på en måte brukt så mye tid på å utlede dette her. Hvorfor er dette her en definisjon og ikke en læresetning? Det er rett, riktig, vi trenger ikke å bevise det. For det her, det er for så vidt ikke bare et bevis, det er bare det at når vi har en sånn type situasjon, så blir dette her konsekvensene. Så vi kan rettferdiggjøre det, og si at motivasjonen stammer herifra. At vi ønsker å beskrive en situasjon som det her, og når vi har en sånn situasjon som det her, da kommer vi hit. Og det kan vi si en motivasjon. Men det her er ikke, vi trenger ikke å bevise det. Det her er bare en definisjon. Det trenger ikke noe bevis. Men det er en grunn til at vi gjør det. Altså vi har en motivasjon for hvorfor vi gjør det. Det er en sak, og det er en helt annen sak. Men det her trenger ikke å bevises. Det som derimot trenger å bevises, er det at gitt at I har denne sannsynlighetsfordelingen, hva er den tilhørende forventningsverdien? Det må bevises, og det skal vi se på nå. Og da skal vi gjøre sånn som I stad. Vi skal overlate detaljene litt til kompendiet og til kveldslektyret for dere. Men jeg vil at vi nå sammen skal se på dette her fra et litt overordnet perspektiv for å se hvor vi kommer frem til forventninger og variansen gitt at vi har den sannsynlighetsfordelingen som vi har. Ja, jeg tror vi bare må viske ut alltid, for jeg trenger litt tavleplass. Sånn. Så nå spørsmålet, hvis vi går på side, hvordan side det på dette her? Vi går på side 205. Tar vi forventning og varians på side 205. Da skal vi gjøre litt av det her sammen. I prinsipp. For her går jeg veldig rett på sak på kompendiet. Men vi skal vise dere litt hvordan vi gjør det her. Hva det var, ligning 7-2, var det ikke det? 721, ja. 721. Forventning og varians.
Hvordan skal vi løse og angripe dette her? I prinsipp, gitt at vi vet at den stokastiske variabelen er hypergeometrisk fordelt med disse parametrene. Hvordan skal vi angripe dette her i prinsipp? La oss starte med forventninger. Vi vet da at den stokastiske variabelen vår er hypergeometrisk fordelt i henhold til den kompliserte formelen vi snakket om. Hvordan finner vi forventninger til den stokastiske variabelen i prinsipp? Hvor starter vi an? Forventning. Definisjon. Vi starter med definisjon, ja. Det er helt rett. Og definisjonen, definisjonen av forventning, det er lik. Først så er det forventning av det som står der, som er xi, gange vekta eller tyngden, som alltid i sannsynlighetssammenheng, er sannsynlighetsfordelingen. Jo, men den p-en der, den p-en der, den vet vi jo. For siden x-en er hypergeometrisk fordelt, så er jo den gitt ved denne formelen. Så det vi da gjør, vi tar bare denne formelen. Skal bare sette inn her i prinsippet, altså. Sånn. I er lik 1 til n av xi. Og så må jeg sette inn her. M xi gangen. Parentes. N minus m n minus xi delt på n delt på n. Og dette her, det er ganske teknisk, og det er ganske matematisk. Men igjen da, så løser matematikere og statistikere den her på en litt elegant måte. Og vi så i forrige gang, så introduserte vi en hjelpevariabel i forbindelse med binomisk. Og det hjelper oss veldig for den som ser på detaljene der. Og vi kan gjøre noe tilsvarende triks her nå. Men det er litt krevende å regne ut disse binomialkoeffisientene, og det er ikke veldig viktig for oss å se på alle de tekniske detaljene. Men derfor setter jeg prikk, prikk her, og det her er, som sagt, jeg skal rett skrive. Det var nesten fin ut, altså. Ja, jo. Hei, André. Der er det. Skal vi se, behind the S-E behind the scenes. Og det foregår her. Og det er veldig teknisk, og det er veldig matematisk, og det er backstage til å si, og det overlater vi til dere kan google det opp og finne det ut der nå. Men det som er sluttresultatet, er vi interessert i, er n gange n delt på n. To strek bak, og to strek foran. Ok, og det gjør vi samme en gang til da. Vi skal regne ut variansen, gitt at vi vet fordelingen. Jo, da starter vi med definisjonen, som er def av summe i til n av avvike kvadrat, og det er samme som xi minus e av x, gange tyngda til hver enkelt av dem. Og så får vi en sånn behind the scenes linje her, og da får vi til slutt n
Skal vi se om jeg greier å huske det, for jeg har noen huskeregler. Det er M delt på N minus gange 1 minus M delt på N. Stemmer det? To strek foran. To strek bak. Er det riktig? Det gjør jeg. Det gjør jeg faktisk. Vi mangler et ledd. Vi skriver det bare her, ja, for det gjør ingenting. For det her er bare vanlig ganging, og da bestyrer ikke rekkefølgen noe. Så hva vi mangler da? Jo, vi mangler leddet her. Stemmer ikke det, ja? Vi mangler dette. Ok, så det er n minus n delt på n minus 1. Er det rett nå? Nå er det rett, stemmer ikke det? Nå kommer vi til det punktet. Nå kommer vi til det punktet da jeg har lyst til å vise dere noe ekstremt viktig. Og jeg litt usikker på om vi skal gjøre det punktet her, eller om vi skal gå på side 252 og se på den oversikten. Jeg lurer kanskje på at vi skal gå til 252 sammen, og så går vi tilbake igjen til 205 etterpå. Så alle slår opp på 252. Er det 251 er det vel faktisk? Ja, 252, ja. Så slår vi ned helt nederst der. På side 252. Og der sammenligner vi. Og der sammenligner vi hypergeometrisk og binomisk. Og der vi sa da at hypergeometrisk og binomisk var ganske like fordelinger. Men det var en stor forskjell. Nemlig, dessverre det jeg har visket ut her da. At det jeg skrev her. Sånn at her hadde vi en P. Og her hadde vi en N og en M, sånn som dette. Og begge to hadde vi trekk med N. Så det her var ukjent fordeling. Altså vi kjenner ikke hvor mange kuler det er av, hvor mange røde kuler her og hvor mange svarte kuler her, det kjenner vi ikke. Det er ukjent. Men vi vet at P er lik for eksempel 2%. Mens her kjenner vi at det er så mange kuler totalt, og det er tre røde totalt. Så her kjenner vi fordeling, slik at her er X bind, og her... Ja, jeg tror vi må skrive litt lenger oppi, for jeg tror at kameraet akkurat ikke får med seg hjørnet her. Så den her er X bind NP, og den her er hyp MMN. Her er hyp X sim hyp MMN. Og da ser vi det, at hvis vi sammenligner disse to her, så ser vi at den her, for hypergeometrisk, det tilsvarer P-en i binomisk. Så ser de ikke så langt ut av hverandre. I stedet for, som vi har her, Marius på Nils, så tilsvarer det en P her. Og hvis vi sammenligner også variansen, så ser vi at den der er jo Marius Nils, som er P her. Og den P-en der er bare denne. Så den er ganske lik, bortsett fra
at de har en sånn prefaktor her. Det en ekstra korreksjon som er litt av forskjellen mellom disse to brødrene her. Men de er like. Så skal vi komme til en ekstremt viktig erkjennelse. Eksempel. La oss ta et eksempel. La oss si vi har en kjempediger urne med 10 000 kuler. Og vi skal gjøre 4 trekk. Og sånt. Hvis vi da, og hvis vi skal være veldig nøyaktig, så må vi ta med, når vi har hypergeometrisk, så må vi ta med mel uten tilbakelegging. Og vi har uten tilbakelegging her, så vi får en kule mindre for hver. Men om vi har 10 000 kuler, la oss si en million, som dette her, en million kuler, enn om vi har 9.900.000 og pam, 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 det ikke så veldig nøye. Slik at hvis vi skal regne ut den faktoren her, hva tror dere den faktoren her blir? Om vi skal regne ut den for n lik 1 million minus 4, delt på 1 million minus 1. Hva tror dere den faktoren der blir sånn grovt sett, hvis du tilnærmer den? Numerisk sett, når vi påjakter at det tall, og dere trenger ikke å bruke kalkis. Jeg skal forstå, en million det var så vanskelig da, så vi tar 10.000 tror jeg, og så regner vi den faktisk ut. Sånn. Da regner vi ut n minus n, delt på n minus 1, det blir lik. 10.000 minus 4, og så har vi 10.000 minus 1. Så kan dere regne den ut, og så kan jeg regne den ut, og så skal vi se hva vi får. Da tar jeg 10.000 minus 4, og der må jeg ha parentes, delt på 10.000 minus 1. Har dere fått et svar? Det her er lik 0,9997, ja, kan vi la oss si det. Trenger ikke å ta med flere desimaler enn det. Og det er rimelig nære 1. Så det betyr at dersom urna vår er veldig stor, altså hvis n er mye, mye større enn lille n, da betyr det at urna er veldig stor i forhold til antall vi plukker ut derifra, så betyr ikke en prefaktor så mye. Og da vil også det her, den der n på n, den blir så å si tilnærmet lik p1. Altså, det blir n delt på n blir tilnærmet lik den p-en, sannsynlighets-p-en, så vi hadde en andre situasjon. Med andre ord, hvis vi går på 209, hvis alle slår opp der igjen, så er det egentlig det vi har gjort her, på side 209, sammenheng mellom hypergeometrisk og binomisk. Og det er det viktigste, siste hovedbeskjedet dere skal få i dag i forhold til binomisk og hyper. Det er det at dersom vi er i den situasjonen at urna er veldig stor i forhold til antall trekk, og det kan du gjerne skrive på her, så her at urna er stor, mye større enn antall trekk. Det kan dere gjerne skrive på attmed formelen 787. Det kan vi skrive opp her at urne n er mye, mye større, betyr det segnet her, enn antall trekk.
Da spiller det ikke stor rolle, da er det ikke så stor forskjell på binomisk og hypergeometrisk, da er de egentlig samme tingen. Slik at disse her, som i prinsipp er forskjellige, for det er de jo, men de er veldig like i den grensen når urna er veldig stor i forhold til antall trekk vi gjør fra urna. For da spiller ikke med eller uten tilbakelegging en spesielt stor rolle. Og da er altså sannsynligheten for en trekk her bare samme som m delt på n, altså den samme tingen, så å si. Det er en tilnærmelse, men en veldig god sådan. Og det her er faktisk så viktig at vi har oppsummert det i en setning på side 211. Så hvis vi går på side 211, så har vi bare sagt her at dersom urna er omtrent 20 ganger større enn antall trekk, da er vi mer presis og mer konkret. Hvis urna er omtrent 20 ganger større, så er hypergeometrisk og binomisk samme tingen. Da er de veldig nære hverandre. Da ser du egentlig ingen forskjell på den ene og den andre. For da er urna så stor at de er mer eller mindre like. Så hvis vi ser her da, sånn de kommentarene her, at hvis vi har en hypergeometrisk serie som er egentlig uten tilbakelegging, og binomisk, der vi har, så vi kan tolke som en med tilbakelegging, så betyr ikke det så mye fordi at urna er så stor. Det er det dette her sier. Og det er det viktigste dere skal lære her, det er at den matematiske setningen som står oppe der, den ser litt teknisk ut. Men det betyr i praksis, det er at disse situasjonene her er så like. Så når dere kommer ut i den virkelige verden, og så sier dere at nei, jeg greier ikke å beskrive situasjonen her nå, for det her er så komplisert. Jeg har ikke antall M. Jeg har ikke antall M. Men jeg gjør nå en modellering av virkeligheten. Jeg modellerer revisjonssituasjonen min. Og sier at ja, den er ikke så langt unna det her. Og så finner jeg heller P-en. Og så regner jeg på det her som om det var en binomisk situasjon. For det er en veldig god tilnærmelse, forutsatt at urna er omtrent 20 ganger større enn antall trekk. Ok, i neste to timene så blir jeg her og hjelper dere med øving 4 sammen med Galina. Da tar vi oss en pause.